til å hoppe bakken ned. Nika Krishna absolutt spennende jente som kommer nå på hjemmebane og var bra I dagens kvalifisering. Har absolutt muligheten til å være en pallkandidat I dag. Kjenner nok litt på presset på hjemmebane, men Krishna god. Ja, fine forhold på bakken nå. Lett trekk imot. Vi får først opp over 90 meter, for dette ser meget bra ut på Krishnar. Og hun tar vel ledelsen her på hjemmebane, og det helt oppskriftsmessig ut fra det hun har vist. 91,5 meter, og det klart lengste hoppet I dag. Ja, fint hopp. Det sitter jo veldig offensivt her, men tør å gå for det derfra. Får med seg bra med hastighet, stor høyde også. Fullfører hoppet sitt fint, setter gode nedslag som hun pleier, og det skal nok være en soleklar ledelse det. Ja, og her får vi se 18-tall fra dommerne. Flott hopp på 91,5 meter. Det blir 3x18 som står igjen som tellende stilkarakterer, og det skal være en klar ledelse på Nika Krishna her. 125,4 poeng, og hun 6,9 poeng foran Silje Opseth. Men dette altså ei av jentene som kan ende på pallen I dag. Så vi tar med